Komm her! Ja. Na. Ey! 10 Uhr ist noch. Komm her! Na. Ja! Tu was, komm her! Bra! Schickele! Ja! 20 Sekunden igjen. Hæ? Hva så du? 20 sekunder igjen. Kom her. Safe, du. Øst! Sikker vending. Bra på. Kom igjen! Kom igjen! Nei! Skikkele! Ja. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen! Kom igjen! Skikkelig grep! Gå! Kom igjen! Klem igjen! Sidehev! Kom igjen! Ut med armene! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kjappere! Kjappere! Gå! Kom igjen! To, rett på, rett på, rett på, rett på! Rundt! Tre! Nine seconds! Kom igjen! Klem igjen! Kom igjen! Kom igjen! Klem igjen! Klem igjen! Klem igjen! Venne, venne, venne! Venne! Kom igjen! Opp! Opp, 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 opp! Gå, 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 gå! Det er godt, det er godt. Gå! Kom igjen! En! Kom igjen! Rett på! To! Kom igjen! Fortsett! Tre raskere! Kom igjen! Fire! Kom igjen! En! Rett på! To! Kom igjen! Tre der, ja! Kom igjen! Rett på! Fire, to til! Kom igjen! Siste! Siste! Kom igjen! Fort ned, fort ned!